I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Der stiger en sang over landet, seieren i sitt språk. Frihet og liv er ett. Så enkelt, så uunnværlig. Landsmenn, hold sammen og vær beredt. Leve de forenede nasjoners sag, leve frihed. Ud sine vort dyre fædreland. Dere er gitt et løfte at vi skal komme igjen. Skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet, hver falden er bror og venn. Vi har de døde med oss den dag. Kom igjen.